Hei sammen alle sammen, hjertelig velkommen til en helt ny episode med Rocks the Witches her I dag. Du tenker kanskje at du har gått glipp av en episode når du ser huset mitt her nå. Det som at jeg har spilt litt grann utenom opptak. Jeg nevnte vel det, og jeg ganske sikker på at jeg gjorde det på Facebook-siden min. Og det var rett og slett for at dere skal slippe å se den kjedelige flytteprosessen. Så det jeg da har gjort jo at jeg da har bygget et hus her, og jeg har da solgt bittelitt utenfor kamera, som dere har sett, fordi jeg manglet 7000 simoleoner. For jeg hadde ganske mye penger, faktisk. Så som her ser da huset mitt ut. Det vil da bli et soverom her, altså master bedroom. Og så det da et bad som hører til det soverommet. Jeg skal bare få ut til å stelle hagen litt grann mens jeg, men så viser dere det her. Det var smart. Og så det da en trapp ned her til en kjeller som jeg har ikke helt bestemt på hva som skal være der enda, så vi får se den bittelitt. Det mulig det kanskje bare blir en sånn oppbevaring. Og så her så har jeg laget en liten garasje, så den sånn, og så skal jeg sette igjen en liten lekebil, men det tenkte at det kan jeg vise dere hvordan jeg gjør, så derfor så har jeg ikke satt inn den enda. Her så tenkte jeg bare å ha et sånn bittelite bad, som for eksempel til gjester, og så blir det da en liten sånn stue her, altså sånn liten sånn, for eksempel et lite kontor. Og så det kjøkken her, og spisestue her. Og her så blir det da eventuelt et soverom, eller en finstue. Og her så hadde jeg egentlig tenkt en liten bod, men det mulig jeg kanskje bruker det til noe annet. Det får vi nesten se, ja. Kanskje jeg utvider det badet her. Altså vi får se dem litt. Ja, altså badet blir jo da her da, og så det en sånn liten gang her som jeg tenkte jeg skulle sette inn noe skap og sånn der, og så det en liten gang her. Og så tenkte jeg da at jeg skulle ha en liten walking closet her, og så blir det da et soverom. Så det her blir bra. Jeg har virkelig troa på det her, altså. Så ja, skal vi se. Det vi driver med her da, jo at vi driver og steller hagen, fordi det trengtes. Så det eneste jeg gjorde på før jeg flyttet over det her, det var jo å bare få avlingen opp sånn at jeg kunne da, fordi jeg fikk jo masse dragefrukt, så da så fikk jeg da 7000 simoleoner sånn. Så det var jo egentlig veldig flaks, fordi da slapp jeg å ha mest mulig spilletid utenfor kamera. Jeg kjenner egentlig at jeg veldig glad for at jeg bygde det huset her utenom kamera, fordi jeg satt vel i rundt sånn 5 timers tid og træla så innmari. Og jeg tror vel at jeg hadde sånn 4 forskjellige hus før jeg landet på det her. Så dere skal være glad for det, og jeg veldig glad for det. Så ja, altså det som var at jeg har sett bilder, for jeg tok jo bilder av husene, og de var ikke så veldig ille egentlig, men det var bare et eller annet med dagsformen min den dagen, så jeg ble aldri fornøyd, uansett hvor mye jeg prøvde. Her så har jeg satt inn noen dørerserie, men jeg ikke helt sikker på om jeg kommer til å ha de. De krasjet litt med vinduene jeg har satt inn. Og jeg tror nok at jeg har lyst til å ha de vinduene her, fordi det er litt greit å skjerme litt det som skjer inne. Så da kommer jeg muligens til å bytte om den. Dette tar 100 år som vanlig, og det jeg da har gjort at det jeg kommer til å slette etter hvert det her, og så det jeg kommer til å beholde her. Jeg har også valgt å kjøpe inn den der søppelbøtta her. Det for at simmen min kan tjene da litt grann penger for hver gang det kommer noe inn. Altså sånn skittentøy. Skittentallerkener var det jeg skulle si. Jeg tror at vi nødt til å gå og spise litt frokostblanding. Jeg valgte å slette den benken jeg hadde, fordi jeg tenkte at det var ikke noe vits å ha den når jeg skulle prøve å tjene penger.
Så ja, altså det jeg tenker litt grann her er at vi tar litt sånn rom for rom fremover. Ser litt uproporsjonert med den der døra her. Men det jeg kan gjøre der er jo å flytte den veggen her hit. Sånn. Nei. Det her går ikke. Så den får bare bli sånn, da vil jeg kanskje, ja, den får bare bli sånn. Jeg gidder ikke å begynne å gjøre noe på det der nå. Det er egentlig veldig mye som skal ordnes her, så det er mulig at jeg kanskje må avbryte det og fortsette litt senere. Jeg tror ikke at det var noe mer jeg trengte å gi beskjed om her nå, som jeg da har gjort i mellomtida. Det var jo derfor jeg klippet vekk de der byggesesjonene fra forrige ukes episoder, fordi altså, jeg forhåndsinnspiller de episodene her, så derfor så da torsdagsepisoden for eksempel, den, altså det her bygde jeg på søndag, og da var jo allerede torsdagsepisoden spilt inn, så derfor så ble det sånn. Det her tar jo 100 år, så, men det er vel ikke gjent så veldig mye. Det er litt grann vanning igjen, og der ser jeg at det er noen druer som har kommet på der. Men det er ikke så veldig mange enda, så jeg kommer til å drøye det bittelitt. Der så jeg at det poppet opp en til der. Hun må nå på do også, så jeg tror at vi er nødt til å begynne å gjøre litt grann her, for hun er stuptrøtt og ja. Hun kom seg ikke opp der. Ja, det er alt for høyt, ser jeg nå. Så den forstår jeg. Altså, det skal jo komme inn en trapp her etter hvert, men jeg følte ikke at jeg hadde råd til å gjøre det når jeg bygde. Fordi jeg har jo ikke igjen veldig mye penger etter at byggingen var ferdig. Av en eller annen grunn, så fordi jeg bygde det huset her på nabotante her, og hvis jeg da skulle flytte over dit, så manglet jeg da 2000, men hvis jeg ville da flytte huset her over dit, så manglet jeg 7000. Så det var jo litt snart, og så jeg vurderte faktisk bare da å flytte over dit, men det som var at huset ble alt for stort for den tomta. Så derfor så da bare flyttet jeg det hit. Kan du gå og ta deg en dusj, og så er hun jo selvfølgelig fysen på litt moro igjen. Kan du da gå og ta et kjapt måltid, og så kan du gå og se litt på TV. Jeg har ikke satt noen mål for denne episoden her. Vanligvis pleier jeg å gjøre det, men det er faktisk ikke noen mål jeg har for denne episoden her. Men jeg så at det blinket veldig mye ute, så det jeg kanskje tenker er at vi kan ha det som et mål for denne episoden her. At vi prøver å få utviklet mest mulig planter i dag. Det er egentlig veldig greit å få satt seg litt sånn der mål i hver eneste episode, fordi da har jeg noe å jobbe etter. Så, ja. Den søppelbøtta der, den var egentlig knalldyr, men jeg føler faktisk at det var veldig verdt det. Fordi du får 10 semloner per sånn tallerken som du legger innom. Og jeg må jo gjøre det da 120 ganger, men jeg tipper nok på at simmen min kommer nok til å spise mer enn 120 ganger. Så ja, du tjener en del tvert. Og det går jo også på for eksempel hvis toalettet går i stykker, så kan du jo kaste det ned der, og det teller jo også med på de 120. Så de går veldig fort. Da er det på tide å gå ut hit igjen, så tar vi stellerhagen. Kan du skru av TV-en og begynne å gjøre litt her. Det er guttekveld på barnekveld. Bli med ut. Paul og Rocka, er det noe du har misforstått? Jeg vet at det bare er en bøgg, men det er fortsatt like moro hver gang. Skal vi se, kan du begynne å gå litt kjappere her, eller? Skal vi se. Jeg tror
tror du driver og snakker med seg selv, men det sosiale går ikke oppover i det hele tatt. Jeg litt usikker på om dere hører det. Fordi jeg har ikke på lyden på spillet så veldig høyt. Hvorfor utviklet du ikke den? Hvor hun begynner å bli bittelitt lei nå. Den kjenner jeg egentlig veldig godt. Der må hun så tisse at hun ikke gidder å gjøre så særlig mye mer her, så da må vi prøve å få gjort det. Men vi har jo kommet oss ganske langt da. Det er bra. Så er hun ukomfortabel fordi hun er sulten og fordi hun må tisse, så det må vi få prøve å gjøre med. Det er trist, men nå er jo alt utviklet. Det er jo bra. Simmen min har nå klart å snu om hele døgnet, så det er jo ikke bra. Og her begynner det å blinke litt grann igjen. Jeg tror egentlig det er klart til å tas nå egentlig. Men jeg tror at vi er nødt til å bli invitert til å henge her. Fordi hun må ha noe sosialt og noe moro. Der er dusjen vår ødelagt selvfølgelig. Den tar jeg fikser etterpå. Jeg må bare vente til Billy kommer over. Fordi jeg trenger virkelig noe sosialt her nå. Der kommer Billy der nå. Bare tar jeg pause spillet. Og så tar jeg B og masse på skyer. Jeg innså plutselig det at i løpet av to episoder så sa jeg at vi skulle skifte klær på Simmen min, og det gjorde jeg aldri. Det er rett og slett fordi jeg er glemsk, og jeg klarte å glemme det to episoder. Så ja, vet du hva? Jeg tror kanskje at vi skal gå ut og bli med han. Det er jo en sånn rabbit hole, så den funket jo selvfølgelig ikke. Da er det tydeligvis noe feil med den der modden jeg har, for da skal egentlig Rabbit Holds funke, men med en eller annen så gjorde det ikke det nå. Men det er greit. Det sosiale går ikke sånn kjempefort opp med, ja. Det er kanskje på grunn av at hun er et barn. Men vi prøver litt til. Nå må vi egentlig gå og legge oss her snart. Vi går og steller litt i hagen. Begynner faktisk å poppe frem litt fremover her, ser jeg. Og det er jo bra, men det er litt tidlig enda å høste det. For det er egentlig ikke noe greit. Å nei, vi har fått regning på 723 millioner. Ja, vi klarer å betale det, men regningene begynner å bli bare høyere og høyere nå. Så ja, nå har vi nødt til å gå og legge oss her. Det er litt dumt egentlig at jeg klarte å snu om døgnet, så jeg tror ikke at vi skal la henne få sove helt fullt ut. Da må vi få lov til å sove til klokka 4. Da er det der. Oi, da er det klokka 3:30 bare. Kan du gå og spise litt mat? Nei, ikke leien, men spis der. Så må du gå og fikse den dusjen etterpå. Ok, det var en rar rute. Altså hun gikk liksom bort her, og så ut der, og så inn der. Ok. Jeg synes forresten at det er veldig morsomt å se at flere av dere spiller den challengen her, etter at dere har begynt å se på kanalen min. Så det synes jeg egentlig er veldig hyggelig å høre, og jeg setter veldig stor pris på at dere sender meg bilder av hvordan det går, og av husene deres, og det er egentlig veldig morsomt å se hvordan dere gjør det. Så det må dere gjerne bare fortsette med, det synes jeg bare er helt fantastisk at dere gjør også. Den store humorfestivalen er dødskul. Du, den tror jeg kanskje at vi skal være med på, fordi der har du muligheten til å bli med på den der konkurransen. Og da kan du vinne, er det 500 millioner? Og det er egentlig ganske mye penger for meg nå. Så det tror jeg kanskje at jeg skal gjøre. Jeg er litt usikker på om jeg skal bli med i rampegjengen, eller i den der humorgjengen.
Fordi jeg har opplevd at det er lettere for rampegjengen å vinne, for det er lettere å være rampete enn humoristisk. Så jeg tror kanskje at jeg blir med i den rampegjengen. Fordi som oftest så synes Simon at det er helt greit med ramping, av en eller annen grunn. Jeg ble egentlig litt irritert av ramper, men det er meg da. Så ja. Der skal vi ta oss og gå og drikke den der sakura-teen. Hvor finner vi den? Der er den. Bli med i komi-gjengen og bli med i... Vi blir med i rampingen sammen. Veldig sjukt rett, men vi klarer å vinne det her. Kom igjen da, kan du drikke den der greia? Tove har blitt med rampegjengen, gjør rampete handling for å få poeng til vi lager ditt. Eivind Andersen. Morsom introduksjon. Nå ligger vi likt her. Syng temasangen til rampegjengen. Jeg orker ikke å si alt det jeg gjør, så... Da fikk jeg ferdighetene med rampestrekker. Men den nye ferdigheten Tove har fått med rampestrekker, kan hun gi andre simmer elektrisk støt i hånden og gjøre andre rampestrekker. Etter hvert som ferdigheten blir bedre, blir nye handlingen tilgjengelig. Den er grei. Gi elektrisk støt. Tove kan nå trolle formue med en datamaskin eller et nettbrett. Luksus vi ikke har. Påstå å være kriminell mesterhjerne. Vi leder med 5. Yes. Oi. Der stakk han fra, mann. Kom til nummer 3 i rampestreker. Tove kan spørre om termin til andre simmer som ikke er gravida, og utfordre simmer til å løpe naken. Hun kan også sparke til søppelbøtter, bølleringer, trampe i dammer, og så kjøpe... Åh, skal vi se. Kjøpe en voodoo-dokke med datamaskin. Og til alt overmål kan hun kile voodoo-dokken. Det er greit, men vi kan da gå... Og tøyse litt med han her. Hvor skal du? Jeg bare håper at den her snart er ferdig, fordi simmen min er sjukt trøtt. Nå leder vi med 5. Please, la oss unna. Sommerene. Ja.
Herregud, det er mye mas her nå. Han her er så sjukt irriterende å høre på. Han er ikke flink, for å si det sånn. Og det blir så mye mas på øret mitt her, for det er så mye snakking. Så det er litt derfor jeg ikke sier hva som skjer nå, fordi det er altfor mye som skjer her. Leder vi med fire bare. De begynner å ta oss innpå, så kan ikke sitte her og slappe av. Kom til nummer fire i rampetrekket. Tove kan nå dele konspirasjonsteorier med andre simmer. Hun kan også bruke datamaskinen til å sende kjedebrev, eller bruke et observatorium til å spionere på naboene. Tove kan også bli medsammensvarende med andre svimmer. Svimmer. Yes. Kommer til å slokne ganske snart nå. Yes, vi vant! Alle medlemmene i rampegjengen har fått en vododokke, fyrverkeri og 500 millioner. Herlig! Kan vi ta så legge til i... Får vi ikke sett på der fyrverkeriet? Så hvis jeg gjør sånn, så kan vi se på det i hvert fall. Herregud, det er så mye sånn der piu, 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 piu. Altså, det tar jo helt av. Piu, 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 piu. Jeg skjønner ikke hva som skjer her. Ja, vi trenger jo ikke å stå og se på deg. Jeg tror også Simen har sovnet. Så jeg tror at det er på tide å dra hjem. Men da tror jeg egentlig samtidig at jeg bare avslutter denne episoden her nå. Og så ses vi igjen med mer Rise to Riches på torsdag. Og på fredag så blir det jo en veldig stor episode med Grella og familien. Så gleder dere, det er mye som skjer. Det er episode 30, det er litt jubileum, og så litt sånn, det er mye som kommer til å skje i den episoden. Så stay tuned for det. Jeg har faktisk glemt hvor jeg bor, så det er derfor jeg nå snakket meg litt bort her. Så ja, men uansett, ha det bra, og så ses vi igjen ganske så snart. Ha det bra!